Mandag 26. august 2024. Marius Høiby, helt normal. Det Marius Høibys nære og kjære opplever, er mer normalen enn noe avvikende for den som omgås og lever med personer som misbruker alkohol og sentralstimulerende midler, slik det fremstilles i Høiby-saken. Slag, spark, blåveiser og strupetak, knuste gjenstander og kniv i veggen, trusler og ødeleggelser av personlige eiendeler og mye annet som oppleves som vold og krenkelser, er en vanlig utvikling innenfor livsstilen som er presentert. Det vi leser er et speilbilde av det som vanligvis foregår i miljøer der rusmidler inntas på denne måten. Mørketallene er høye, men det finnes mange slike miljøer, og i mange av dem lever barn som skal vokse opp. Mange er sjokkerte over Høibys rusmiddelmisbruk, kroppskrenkelser og trusler. Ekskjæresten og kjærestene sitter igjen med fysiske og psykiske sår og materielle skader etter Høibys handlinger. Da dette ble en nyhet for oss, forstår jeg at familien har lidd under et psykisk press i årevis. Tilknytning til et kriminelt nettverk er berørt med følgespørsmålet om sikkerheten til hele den kongelige familien. Vi som kjenner den livsstilen er ikke det minste overrasket over noe av det vi leser. Det er selvfølgelig trist at han har havnet ut på den galeien, men vi er mange som vet at det ulike medieplattformer presenterer er fremstilt mindre brutal og inngripende enn realiteten er for mange. Selvfølgelig er han koblet på et kriminelt nettverk. Alle brukere av narkotikaklassifiserte rusmidler har ingen alternativ. Begrepet selvmedisinering benyttes gjerne når personer med en tilsvarende forhistorie som Høibly blander alkohol, kokain og sikkert mye annet også. Det er liksom noe annet enn en vanlig rusmiddelmisbruker. Faktum er at medisineringen ikke medfører et snev av bedring, men bare øker smerten og lidelsene for både brukeren, vedkommende, nære og kjære, og også samfunnet for øvrig. Jo yngre en er når en opplever at midler med ruspotensiale kan hjelpe en bort fra uhåndterbare følelser, desto mer og flere og mer trøbbel får man. Jeg har sett mange 14-15-åringer som er drevne amfetaminmisbrukere og kriminelle. Flere har fortalt at de begynte med Ritalin eller tilsvarende medisiner i 8-årsalderen. Noen sitter i høysikkerhetsfengsel fra tidlig pubertet. Også dette er helt vanlig utvikling hos enkelte som har arv og eller miljø mot seg. Særlig for dem hvor utredningen for ADHD har vært autoritetsvennlig, som jeg ofte kaller det. Det vil si hvor utredningen ikke har vektlagt alle sider ved et oppvekstmiljø, og heller ikke vurdert barnets psykiske og mentale styrke til å takle det de står i. Jeg har ingen spesialisttittel, verken på gener, nevrologiske eller biokjemiske prosesser eller atferdsutvikling. Men etter å ha vært koblet opp til ulike rusmidler og miljøer i nesten 50 år, så har jeg lært en del. Både gjennom egen erfaring, formell utdanning og yrkesutøvelse. Effektmessig har ADHD-medisiner mye til felles med amfetamin. Den som ikke har ADHD, men som allikevel får medisiner, spesielt i ung alder, kan raskt utvikle avhengighetsforstyrrelse til denne type stimuli. To av de mest fremtredende kriteriene for avhengighetsforstyrrelse er toleranseutvikling og abstinenssyndrom. Ved toleranseutvikling vil man trenge høyere doser enn hva legen har ordinert for å få ønsket effekt. Og abstinenssymptomene inntreffes raskt på nedadgående virkning. De mest fremtredende abstinensreaksjoner er angst og depresjon. Ved nytt inntak av midler som ga abstinenser eller andre stemningsendrende midler, reduseres ubehaget. Av denne grunnen kan veien til gateamfetamin være kort. Parentes, avhengighetsforstyrrelse og abstinenssyndrom kan leses i diagnosemanualene WHO, ISD-11 og DSM-5. Parentes slutt.
Siden få kaller en spade og realiteten tolkelegges, uteblir hjelpen. Når hjelpen mangler, øker problemene både for bruker og alle i dens nærhet. Samtlige miljøer i vårt samfunn blir på en eller annen måte berørt. De fleste brukere jeg har snakket med er tydelige på at de ønsker hjelp, men forstår ikke hvordan de skal klare det. I mange tilfeller slutter de med narkotika, mens alkoholen følger med videre, noe som ofte er kjernen i deres mislykkede forsøk. I nærmere 30 år har jeg arbeidet i ulike fengsler, institusjoner og tiltak i Norge som samtalepartner med brukererfaring, og kan derfor en del om vold og kriminalitet som følger rusmiddelbruken. Derfor nøler jeg heller ikke med å si at Høibys historie ikke er uvanlig. Av den grunn håper jeg at hans erfaringer kan lede til noe oppbyggelig for dagens unge. Vi vet at mange barn og unge som sliter med psykiske og mentale utfordringer må stå på månedslange ventelister før de får hjelp. Gudskjelov har de fleste barn og unge i Norge noen som hjelper så de ikke havner på skråplanet. De ensomme barna, som jeg kaller mange av dem som har tatt skjebnesvangre valg eller har blitt feilmedisinert i tidlig barndom, er et fåtall, men de gjør mye ut av seg. Så langt har jeg bare sett ett forslag til hva vi kan som samfunnsborgere lære av denne saken. Forslaget var at vi må sette økt fokus på vold mot kvinner i nære relasjoner. Mitt forslag er å sette inn ressurser der barn, unge og eldre kvinner og menn opplever vold som følge av at de lever tett på noen med et høyt inntak av rusmidler. Tilgjengeligheten til andre rusmidler enn alkohol er stor og øker raskt. Høiby og hans like har sitt kontaktnett hvor de skaffer seg alt de vil, mens de som ikke har slike lukkede høystatusmiljøer, finner det de trenger på byens åpne russcener. Miljøer der det er aktive rusmiddelmisbrukere, uansett status, er og blir en rekrutteringsplass for nye brukere og økt kriminalitet. Per dags dato må man inn i et kriminelt miljø for å kjøpe alle andre rusmidler enn alkohol. Den som ikke vet dette, blir selvfølgelig sjokkert over at vår kommende dronningsønn kan være en del av et kriminelt nettverk. Men som sagt, dette er helt normalt. Kjøpere og de som oppbevarer narkotika er direkte eller indirekte en del av et kriminelt nettverk. Selv har jeg aldri vært, og heller ikke nå, opptatt av legalisering som et verktøy for å få bort kriminaliteten. Vi må få tiltak som konkurrerer ut behovet for rusmidler. De med problemer må få kunnskapsbasert og målrettet hjelp raskt, først og fremst slike som styrker den psykiske helse. Mitt slagord har alltid vært «Ikke ta fra dem rusen om du ikke har noe bedre å tilby». Det holder ikke med rafting i sjoa, yoga under fossefall eller luking i økologiske åkre, for å sette det litt på spissen. Gjerne alt dette, og enda mer. Men først må de eksistensielle grunnbehovene et menneske trenger være på plass. Forutsigbarhet som bolig, sikker vedtaksfri økonomi, jobb eller utdanning tilpasset den enkelte, og et trygt sosialt nettverk er behovet vi alle har. Som sagt, historien til Marius Høiby, sønn av vår kronprinsesse, er helt normal i forhold til det livet han lever, og som han har fått lov til å leve uforstyrret i mange år. Det er mange høybyer i vårt land, med kjærester, ekskjærester, foreldre, barn og andre nærstående som krenkes, trues hver dag. Vi hjelper ingen ved å isolere dette samfunnsproblemet til å kun gjelde denne navngitte gutten med en høyprofilert forelder.